Dette er familien Andersen. En vinter ville fru Andersen på sydenferie til Ibiza. Hun ringte moren sin for å spørre om hun kunne sitte barnevakt. Det ville hun gjerne. Bestemor Andersen gikk med det samme. Men det hun ikke så, var bilen som kom mot henne i stor fart. Fru Andersen så at klokken ble mye, og hun måtte dra. Hun knyttet den motvillige ungen fast i en stol og gikk. Bestemor lå skadet hjemme, men klarte ikke ringe for å si ifra. Mor koste seg bekymringsløst på Ibiza, mens ungen satt hjemme alene i en stol og gråt. Når moren kom hjem, så hun det grusomme som hadde skjedd. Men det var for sent. Ungen var død.